Da er det Battle Royale Geoguessr. Og jeg har vunnet det spillet her 199 ganger, så jeg driver å jage min 200. seier. Vi er i et spansktalende land, skal jeg si, men her er jo... Nei, jo, det er vel det. Ok, så da er jo Latinamerika det mest sannsynlige. Vi prøver... det er så dårlig internettforbindelse i dag. Der er et skilt, et deilig, deilig skilt. Vi trenger et skilt. Sånn. Departamental Vespuccia Oriente. Fucken og fornuftig ut av det. Så jeg bare tar et land. Sånn. 3000 kilometer unna. Det er kanskje Mexico da. Det var ikke, så vi skal egentlig sørover, men vi trenger ikke være så nøyaktig i starten. Fordi det er teamet, og hvorav ofte noen bare har dumpet innom spillet og ikke vet hva de driver med. Plasserer pinnesyn i Hellas, det er spennstig. Støtter du var i Hellas der, da er det helt greit at du blir pellet ut av konkurransen. Ok, her ser det ut som... Europa, synes jeg. Hvite striper på veien. Og sånne europeiske bollards. Og denne gule. Ha. Det kan være borte i Baltikum at de driver med gult på de der. Jeg tror ikke det er så vanlig i Norden. Hva har vi her da? Fisk og greier. Pescaras. Så bilen snakker faktisk litt sånn som spansk til meg. Mens terrenget ser jo ikke spansk ut i hele tatt. Jeg står på Baltikum, det er idiotisk gjort. Må vi ta Spania likevel da. Der var det ganske mye bedre. Ok, står mer på bilen enn på terrenget altså. Veldig langt nord i Spania, det er Celta Vigo og sånt. Deportivo La Corona. Galicia, det er jeg litt usikker. Men, overlevd. Gult busskilt. Bussene kan ha mye rart, selv om resten av landet ikke har det. Kyrillisk skrift. Auto. Mobili. Hvor i verden er det her? Det er jo da et land hvor man snakker kyrillisk, og så har vi i liten grad euroskilter. Men det er gult og blått. Kunne man hatt et sånt skilt i Ukraina? Jeg tenker det godt kan være Ukraina, altså. Så gult og blått på... Men man skal jo vanligvis ha euroskilter. Trikk. Jeg prøver Kiev-strøket. Kanskje litt lenger øst, det var så shabby. Det er jo... Ja, vi prøver å satse på det hold. Det var øst i Ukraina. Og så vidt i den delen av Ukraina som fortsatt er Ukraina. Zaporozhye, der har russerne kontroll. Der var det helt på... Rett og slett helt på grensa mellom Russland og Ukraina der nå. Ok, gul strippe i veien, midten av veien. Da er det jo fort det amerikanske, et av de amerikanske kontinentene. Sør- og Nord-Amerika er ikke det samme kontinentet. Og så gult skilt på den bilen der. Gult veiskilt. Ja. Jeg går bort fra min teori om Latinamerika, og så går vi til Korea, fordi den rundingen der, den skriften her er koreansk. Og da får ikke Google-bilen lov å være i Nord-Korea, så da er vi i Sør-Korea. Skal vi gå midt i Sør-Korea da, bare sånn, delgenpinne midt i Sør-Korea. Det var det beste gjettet så langt. Det er godt nok til å gå videre, det er jeg ganske sikker på. Så... Ok, så gul stripe kan være Sør-Korea, og de der også da, svarte og gule striper på stolper. Yes, sjekk feltet, hvis du er i Seoul så sliter du faktisk. Men han som var i Japan, han røyk. Og de seks som hadde Sør-Korea i
ikke går videre. Da er det bra nivå. Da spørs det om jeg får noe seier nummer 200 her, altså. Det må jo litt flaks til. Er det her noe Filippiner greier? Er det her Sri Lanka, tror jeg? Jeg synes det var de der kryssedullene som man kommuniserer med på Sri Lanka. Ja. Sånne og sånne der. Veldig vanlig på Sri Lanka. Det er sikkert singalesisk eller tamil. Kanskje begge bruker sånne skriftspråk, hva vet jeg. Men det er en liten sjanse for Sør-India også. Vi har sett noe i nærheten av Colombo som initielt, ok? Det er ikke en sånn superjet. Skal vi driste oss over i Tamil Nadu? Her. Ikke noe bedre. Ja, vi er i Sri Lanka. Vi har veldig god klaring bakover, så de tre første har bare klaskene i Sri Lanka, og de tre andre har vært litt rundt omkring i verden. Bangladesh og Malaysia. Jeg synes jeg ikke var veldig spot on. Men de to gutta der, de skummer. Ja, hvor er solen da i dette landskapet? Den i sør. Og det en seriøst brei vei. Høyrekjøring vel. Oi, oi, oi. Hva det her? Ja, det her i Europa? Det burde være Europa, men... Ha! Det en europeisk bilskilt. Med sånn terreng sånn her, med såpass mye kupering og... Jeg tenker jo Balkan for eksempel da, en blanding av sånn middelhavstemperatur og fjell. Men den veien var jo så svinediger. Åh, det kan være Spania også. Vi må starte Balkan da. Gi meg Kosovo ble der faktisk. Hytte og pinne. Nei, nå sliter jeg. Det sikkert Spania. Nei, det var ikke Spania. Oi, vi var i Tyrkia. Bursa. Ok. Ja, det var ikke veldig lite å jobbe med. Så alle slet jo litt her. Ja, men det er to stykker som er i Tyrkia. Det må jeg respektere. Høyt nivå, det er. Vi er i for eksempel Japan. Men altså, indørs. Hvorfor er vi indørs? Det kjente stedet på en T-banestasjon. T-banestasjon. Keio Line. Jeg tenker jo at det her er Japan. Keio Underground Track. Det er ikke så veldig mange byer i verden som har... Bare satse på Tokyo og håpe at det holder. Ja, det holder i hvert fall bedre gjett enn de andre har. Men nå begynner de å komme til Tokyo. Men det holder. Det var 2,5 kilometer unna riktig plass. Keio. Av noen grunn kaller de det. Se på duden. Rett over gata bare. Ja, vi skal få slite i finalen, ass. Hvis det blir finale. Er det her Asia? Nei, hva er det da? Latinamerika, kanskje? Trenger noe mer håndfast enn bare det her. Ford. Latinamerika, ja. Blocks. Uff. Litt å jobbe med. Hvor solen? Ah, den solen her i sør, vel? Og det betyr nordsiden av ekvator. Det kan være Mexico. Slummen rundt Mexico City. Du må begynne der. Oi, oi, oi. Det var ganske mye bedre enn gjettet til nummer to, i hvert fall. Som på andre siden av jorda, men der kom det et mye bedre gjett igjen. Det kan være Colombia, vet du. Skurta. Ja, det var Colombia. Det er... Ja, Nord-Colombia. Ok, men nok til å ta seg til finalen. Det var ikke veldig bra. Solastre vest, ok.
Nå har jeg jo sikkert fått han. Gule skilt. Hva er det for noe? Er det Israel det her da? Gule skilt og pickup. Hvit pickup. Det er jo ganske ny coverage. Litt sånn... Det var det arabisk skrift. Jeg har virkelig ikke så veldig mye å jobbe med, men nå. Men det er litt sånn Midtøsten feel, kanskje. Jeg sliter. Jeg sliter, jeg vet ikke hva jeg driver med. 56 kilometer dårligere enn han. Og så prøver vi Forente Arabiske Emirater, og da er det faktisk Oman, ja. Ja, ja, ja. Da vant jeg min seier nummer 200. Ikke på veldig overvesende vis, men tar det. Skal være fornøyd.